kapittel 19. Akab fortalte Jesabel alt det Elia hadde gjort, også hvordan han hadde drept alle profetene med sverd. Da sendte Jesabel en budbærer til Elia og sa, «Må gudene ramme meg både nå og siden, om jeg ikke i morgen på denne tiden gjør med ditt liv som det gikk med livet til hver av dem.» Da ble han redd. Han brøt opp og sprang for livet. Han dro til Beersheba, som tilhører Juda, og han lot tjeneren sin bli der. Men selv dro han en dagsreise ut i ødemarken, og han kom ut dit og satte seg under en gyvelbusk. Han ba om at han måtte dø, og sa, «Det er nok. Ta nå mitt liv, Herre, for jeg er ikke bedre enn mine fedre.» Mens han lå og sov under en gyvelbusk, var det plutselig en engel som rørte ved ham og sa til ham, «Stå opp og spis.» Han så etter og se. Der ved hodet hans lå det en kake stekt på varme steiner og en krukke med vann. Så spiste og drakk han og la seg ned igjen. Herrens engel kom tilbake for andre gang, rørte ved ham og sa, «Stå opp og spis, ellers blir reisen for lang for deg.» Så sto han opp og spiste og drakk, og styrket ved denne maten gikk han i 40 dager og 40 netter, helt til Guds fjell Horeb. Der gikk han inn i hulen, og var på det stedet natten over. Og se, Herrens ord kom til ham, og han sa til ham, «Hvorfor er du her, Elia?» Da sa han, «Jeg har vært meget nidkjær for Herren, herskarenes Gud, for Israels barn har sviktet din pakt, revet ned altrene dine, og drept profetene dine med sverdet. Jeg er alene igjen, og de prøver å ta mitt liv.» Så sa han, «Gå ut og still deg på fjellet for Herrens ansikt.» Og se, Herren gikk forbi, og en stormvind, stor og kraftig, rev fjellene i stykker og knuste klippene for Herrens ansikt. Men Herren var ikke stormvinden. Etter stormvinden kom det et jordskjelv, men Herren var ikke jordskjelvet. Etter jordskjelvet kom det en ild, men Herren var ikke ilden. Etter ilden kom en svak, viskende røst. Straks Elia hørte den, dekket han til ansiktet sitt med kappen, og gikk ut og stilte seg i inngangen til hulen. Plutselig kom det en røst til ham og sa, «Hvorfor er du her, Elia?» Han sa, «Jeg har vært meget nidkjær for Herren, herskarenes Gud, for Israels barn har forlatt din pakt, revet ned altrene dine, og drept profetene dine med sverdet. Jeg er alene igjen, og de prøver å ta mitt liv.» Da sa Herren til ham, «Gå og vend tilbake langs veien til ødemarken ved Damaskus. Når du kommer fram, skal du salve Hasael til konge over Syria. Du skal også salve Jehu, Nimshis sønn, til konge over Israel. Elisha, Shafats sønn, fra Abel Mehola, skal du salve til profet i ditt sted. Det skal skje. Hver den som slipper unna Hasaels sverd, skal Jehu drepe. Og hver den som slipper unna Jehus sverd, skal Elisha drepe. Men jeg lar det bli 7000 igjen i Israel, alle de som ikke har bøyd kne for Baal, hver munn som ikke har kysset ham.» Så dro han derfra, og han fant Elisha, Shafats sønn. Han holdt på å pløye med 12 par okser foran seg, og selv var han ved det 12. Så gikk Elia forbi ham, og kastet kappen sin over ham. Han forlot oksene, sprang etter Elia og sa, «Jeg ber deg, la meg først få kysse min far og min mor, så vil jeg følge deg.»
Han sa til ham, «Gå tilbake igjen, for hva har vel jeg gjort med deg?» Så vendte Elisha seg fra ham, tok de to oksene og slaktet dem. Han kokte kjøttet ved å bruke åket fra oksene. Så ga han det til folk, og de spiste. Så gjorde han seg klar og fulgte Elia, og han ble tjeneren hans.»